Jeg startet opp Tretebygg sammen med to andre i 2005. Vi driver hovedsaken med bygging av enebolig og tomannsbolig og rehabilitering da. Den største utfordringen vi hadde i begynnelsen, det var å lage systemer som gjorde at vi hadde oversikt. Det med å føre timer og det med å få regnskap og det med å få ført det på rette prosjektet, så man faktisk fikk betalt av kunde det man skulle ha betalt for. Vi som er håndverkere vil jo helst bruke våre tid på å bygge hus, og da er det viktig å ha et system som vi kan stole på og som er raskt og effektivt å bruke. Vi bruker TrippelTex aktivt i vår bedrift i dag. Det er veldig lett å samarbeide med regnskapsføreren, til dem jobber da som sagt i vårt system, og alt skjer elektronisk. Det dem gjør, det syns direkte hos oss, så det er veldig enkelt.